Når vi hogger, setter vi igjen trær langs vann, bekker, myrer og elver. Sånn som her. Vi kaller dem for kantsoner, og de har flere funksjoner. Målet med kantsoner er å få mindre erosjon, sikre vannkvaliteten og skape levesteder for arter. Så godt som hele skogbruket er miljøsertifisert, og det stilles derfor en rekke krav til hvordan det skal hogges og stelles i skogen. Kantsoner er bare ett av dem.